Velkommen til en ny episode av House Tour med Grogge og Viken. Vi står midt i Oslo sentrum og skal rate leiligheten til Baris Brevik. Bli med. Let's go! Hei! Hallo, Baris! Hei, hei, hei! Med et enkelt stikk, ja. Er du bra? Ja, ja. Grattis med møtsalget. Ja, takk, takk. Her, ja. Du som har vildt gjør mat, ja. Vil du være med deg, da? Nei, jeg har ikke sagt noe gjør med deg, ja. Ikke noen badevekt i inngangen, eller? Så kan jeg se på klokka. Ja, den er 13.01, og bare spørsmålet denger. Hva er det vi skal se på? Hva er liksom poenget? Nå skal vi dra gjennom hele leiligheten, så skal vi vurdere. Tager til betraktning at jeg flyttet jeg for en uke siden, da. Ja. Så du må bare si ifra hvis det er noe som er sånn... Ok, det her er fordi... Ja, men alt her er jo fordi. Vi har jo ikke rukket inn i den skit her, da. Det gjør det. Hengt opp marsjeskapsen, lagt det nøklaen. Litt snikkskritt med en sånn Louis Vuitton... Det er sånn ja. Du... Det er sånn du... T-skjorta da. Kjøpfer... Faen, jeg er støkk, ass. Det er rett fra Tyrkia, din her. Ja. Første rom her, hvem sitt rom er det? Mantas. Det er Mantas. Det rommet er 1,50 breddene. Eller 1,60. Hva skal du si? Ok, nå rydder jeg cleaning til Mantas. Ja, her gjør det jo også. Så fint er den, ble jævlig bort da. Det var ikke en gardien engang, jo. Nei, den står jo der da. Vi mangler skrua. Sykt å selge gardien og ikke følge med skrua, eller? Ja, den står der, ja. Ja. Det er jo den løsningen vi fikk til, da. Ja, for dere er 10 som bor her, sant? Vi er 2 som bor her. 2 som bor her, ja. Men det er nok av produkter, ja. Nei, det er den store gangen vår, da. Her må vi bare få på mest mulig oppbevaring. Herregud! Du blir ikke arrestert for å vaske kjøkkenbakken her. Hæ? Det er skit alt i det. Det er fettedom, eller? Det er jo sånn skif... Sånn liver, love, love, benkplatte. Jo, da. Mange var home på veggen der, da. Nå har jeg Mantas glemt snusen sin, da. Ja, du begynte å snuse igjen, da. Nei, det er bullshit. Du får lage en ny TikTok, da, vet du. Men det er ganske at du bare er plassert, du har kjøleskap midt i stua, og så har du jakkaen din midt i stua. Ja, hvor skal jeg ha? Jeg har ikke noe kjøleskap! Hva er det spennende, da? Det er laget for... Faen, jeg brønner der, men så hører du. Ja, isbilen. Er det her isbilen? Ja. Så jævlig kjedelig isbil, dere der i Oslo. Har ikke jeg glemt? Det er jo dekorert med litt sånn pre-workouts. Vodkas. Så hva er den du har shot? Ja, men kan du ta en shot da? Ja, ta en shot da. Ja. Min til 50%. 50%. Ta en til den. Den er stram, kanskje. God. Det var vann, ja. Fikk det opp med vann, ja. Var vann, ja. Ja. Nice. Sofa da, hva synes dere? Sofa skjer jeg for meg. Skjer var det? Ja, den var fått... Den er god, den. Ja, den greien er grei. Vi må få på litt sånn teppe her. Litt fint bord. Ja, ja. Kanskje litt stash på bordet. Og så veldig høyt gjør taket, det liker jeg. Taket. Ja. Gardinaen funker bra, det? Nei. Den er dyrgritt. Jeg skjønner ikke om en tosk som har kjøpt der nede. Hva er hensikten da? Det var ikke så verst. Men det var selvfølgelig kun kylling og fast food. Kalorier inn, kalorier ut. Da er det sukker selvfølgelig. Slur på i seg og bryr dressingene der. Det var bare strav. Vil du ha is, Henrik? Is vil du ha? Men jeg smelter og... Det går å spise is så lenge man ikke spiser flere kalorier enn man forbrenner. Er ikke sånn? True. Skal på gymmet etterpå. Har jeg Lea da, prisen? Ja, faen, det må vi spørre om. 22. 22. Ja. Ja, skal vi gå ned da? Skal vi gå ned da? Ja. Men nå er jeg ting der, ikke? Er det Mantas, da? Er det Gjølles Baris? Skoen her, da. Da må vi ta en titt på det. Ja. Mantas bare kjøpte seg Gucci-sko, og så slakta han katta og limpa her. Hva kostet han? Par tusen, ja. Par? Det er sånn som Baris og Mantas. De sier par tusen, for de vet ikke at par er to. Du kan si et par til 4-5. Nei! Jo. Du må teste den sofaen her, da, egentlig. Ja. Ja, vi selger den også. Ja. Ingenting var mublert, ass. Seriøst? Det var ikke så mye sånn nazi-flagg og sånn som jeg trodde, egentlig. Nei. Hva? Ok, jeg har dratt gjennom hele leiligheten til Baris, hva tenker du? Nei, det var stort og fint. Høyt under taket. To etasjer. Veldig lite hjemmekoselig. Det var ikke så... Det er jo ikke en farge på veggene, hverken opp eller ned. Det er jo som å gå inn i et sykehus. Nå skal det sies at jeg akkurat har flyttet inn da. Så han har ikke fått på plass alt, men jeg tviler på at det kommer så veldig mye mer sånn... Men... Leia, 22.000, han bor clean midt i sentrum, bra plassering, så den er ikke så bra å si på. Nei. Så tenker jeg, ja, hva skal jeg si da? 7,2? Ja, jeg er litt ned. 7 blank, det vil jeg si. 7 blank? Ja, 7 blank. Greit.